membranpotensial og aksjonspotensial. I kroppens celler er det en elektrisk spenningsforskjell mellom cytosol og den ekstracellulære væsken. Denne spenningsforskjellen kalles membranpotensialet. Aksjonspotensial er elektriske potensialvariasjoner av noen millisekunders varighet. De registreres av nerve- og muskelceller under aktivitet. På denne måten kan impulser sendes via nervesystemet til alle deler av kroppen. Membranpotensialet. Det er ulik konsentrasjon av ioner og proteiner på innsiden og utsiden av cellemembranen, og dette fører til ulik elektrisk lading på hver side av membranen. I hvile er innsiden av cellen negativt ladet, og utsiden av cellen er positivt ladet. De største bidragsyterne til denne spenningsforskjellen er natrium, klor og kaliumioner. Natrium- og klorionene har høyest konsentrasjon ekstracellulært. Kaliumionene har høyest konsentrasjon intracellulært. Det er mange ionepumper i cellemembranen, og natrium-kaliumpumper er den viktigste. Membranpotensialet etableres ved hjelp av tre mekanismer. Natrium-kaliumpumpen, lekkasjekanaler for kaliumioner og negativt ladede proteiner inne i cellen. Natrium-kaliumpumpen drives av adenosin-trifosfat, ATP. På hver syklus så pumper den tre natriumioner ut av cellen og to kaliumioner inn i cellen for hvert ATP-molekyl som brukes. Dette gjør at det oppstår en konsentrasjonsforskjell for natrium og kalium mellom innsiden og utsiden av membranen. Lekkasjekanaler i membranen gjør denne gjennomtrengelig eller permeabel for kaliumioner. De tillater at kaliumioner vandrer med konsentrasjonsgradienten sin ut av cellene. Denne lekkasjen begrenses imidlertid av de negativt ladede proteinene inne i cellen. Negativt ladede proteiner inne i cellene tiltrekker seg kalium. Denne tiltrekningskraften er imidlertid ikke så kraftig som konsentrasjonsforskjellen, og det lekker dermed ut en del kaliumioner. Ved at disse ionene lekker ut mot den elektriske gradienten, gjør at det oppstår en negativ ladning på innsiden av membranen. Cellen blir da polarisert. Denne polariseringen er hos mennesker på ca. minus 70 millivolt. Aksjonspotensialet, det er grunnleggende for signaloverføring i nerveceller og muskelceller. Aksjonspotensialet er elektriske potensialvariasjoner av noen millisekunders varighet, som altså registreres av nerve- og muskelceller under aktivitet. I nervene representerer potensialvariasjonene selve nerveimpulsen. Aksjonspotensialene er en forbigående og fremadskridende forandring av cellenes membranpotensial. Variasjonene følger spenningen mellom cellens innside og væskene omkring. Aksjonspotensialet består i opphevelsen av det negative membranpotensialet, og dette skaper elektromagnetiske feltbølger, og det er altså det som er selve nervesignalene. Aksjonspotensialets eksistens hviler på to strukturer i cellemembranen, på kaliumkanaler og på natriumkanaler. Natriumkanalene er spenningsstyrt og åpnes når membranpotensialet når en terskelverdi på ca. minus 55 millivolt. Dette fører til en strøm av natriumioner med konsentrasjonsgradienten inn i cellen, og som dermed mister sin negative indre ladning. Cellen blir depolarisert. Kaliumkanalene er også spenningsstyrte, og åpnes når det oppstår en positiv ladning på innsiden av cellen. De er imidlertid litt trege, og de rekker å oppstå et positivt membranpotensiale før kalium strømmer ut av cellen med sin konsentrasjonsgradient, og det skaper en negativ repolarisering. Aksjonspotensial i en nervecelle. Dannelsen av et aksjonspotensial kan deles inn i fem stadier. 1. Stimulering av en sensorisk celle eller en annen nervecelle, som fører til at målcellen depolariserer mot en terskelverdi på ca. minus 55 millivolt. 2. Hvis signalet er så sterkt at en terskelverdi på 55 millivolt nås, vil natriumkanalene åpne, og membranen depolariseres ytterligere. 3.
Når toppen av aksjonspotensialet nås, åpnes kaliumkanalene, og kalium fosser ut av cellen. Samtidig lukkes natriumkanalene. 4. Membranen hyperpolariseres siden kalium fortsetter å lekke ut av cellen. Men den hyperpolariserte membranen er i en såkalt refraktærperiode, altså en slags restitusjonsfase, og den kan da ikke reagere. Og 5. Kaliumkanalen lukkes da, og natrium-kaliumpumpen går tilbake til hvilepotensialet en kort periode. Hva brukes så registrering av aksjonspotensialer til? Ja, det er mye brukt i diagnostikken, som for eksempel til registrering av hjertets tilstand, EKG, registrering av muskelens aktivitet, EMG, elektromyografi, og så brukes det en del i eksperimentell nevrofysiologi, og der spiller registreringen av aksjonspotensialet en vesentlig rolle i studiene av impulsoverføringer fra sanseorganer til sentralnervesystemet, overføring fra dette til muskel- og kjertelceller, og dessuten mellom forskjellige avsnitt av nervesystemet.